alt lov å tulle med, ikke sant? Gjennom å fleipe og tøyse sammen i en sånn trygg og fin ramme som dette her, så tar vi liksom brodden fra de skumle ordene. Ta den her, mokamann. Blekefis, det var morsomt. Bruning. Portrepp. Alt lov, ordene betyr liksom ingenting. Sotre! Jævla harefitte. Nei, det...